Ukens talent er Tonje Frydenberg Daffinerud. Hun er 18 år og kommer fra Tønsberg. Hun liker alt av ballidrett, og blir mest glad når hun er med venner eller når hun spiller golf. Indrefilet med fløtegratinerte poteter eller taco er favorittmaten. Det er ingen idretter hun ikke liker, men hun forstår seg ikke helt på ridning, sjakk og løping. Tonje har generelt store forventninger til seg selv, og kan på grunn av dette lett bli sint når hun ikke mestrer noe. Hennes forbilder er Anna Nordqvist, Tiger Woods og Annika Sørenstam. Hadde ikke Tonje satset på golf, hadde det vært størst sannsynlighet for å se henne på håndballbanen. Å drive idrett og konkurrere. Jeg elsker å utfordre meg selv. Så jeg begynte jo når jeg var liten med fotball og håndball, og jeg spilte liksom, begynte også med golf, og jeg spilte alle tre 7 ganger i uken, og elsket det, og ville ikke gjøre noe annet. Men til slutt så ble det en individuell idrett som trigget meg mest, som ga meg mest utfordring. Så da ble det golf. Og jeg begynte med golf akkurat her, faktisk. Akkurat på denne rangen så slo jeg mitt første slag. Jeg har en trening som heter Morten Johannesen, som bor rett oppi her. Rett ved siden av golfbanen, som jeg var veldig mye sammen med. Og jeg var med ham på golfbanen en dag, og syntes det var kjempegøy. Og fant ut at dette er noe jeg ville prøve litt mer. Så jeg begynte å spille. Jeg begynte ikke før jeg var 11. Så jeg begynte veldig sent i forhold til mange andre. Men jeg syntes det var veldig gøy med en gang, så jeg begynte å trene og begynte å spille mye da, med en gang. Så det er sånn jeg egentlig begynte. Noe av det som driver Tonje er at hun elsker å utfordre seg selv. Hun liker å konkurrere og hater å tape. Så langt i karrieren har hun flere sterke resultater å vise til. Blant annet en andreplass fra junior-EM og en topp 25-plassering fra VM for lag i 2008. Men høyest på merittlisten henger deltakelse i Solheim Cup for junior. Tonje ble tatt ut som en av 12 spillere fra Europa til å spille mot de 12 beste juniorene fra USA. Hun brenner virkelig for golfen og satser for fullt mot toppen. Jeg har jo offret mye, og jeg offrer mye den dag i dag. Jeg flyttet til Oslo, jeg bor på hybel, jeg flyttet som 15-åring for å gå på NTG, som er Norges toppidrettsgymnas, for å satse på golf. Så jeg vil si jeg satser 110%. Jeg gir mye, og jeg bruker mye tid på det her. Jeg trener fys 3-5 ganger i uken. Jeg spiller golf så å si nesten hver dag. Og jeg bruker alle ferier og hele sommeren på det. Så jeg kan nok ikke si noe annet enn jeg satser 110%. Jeg forsøker å gi alt. Når noen bruker så mye tid på sporten sin, så er det naturlig at idretten er en viktig del av livet. Det har blitt til at det betyr utrolig mye for meg. Det er jo en stor del av livet mitt. Jeg liker å se på annen idrett også for å motivere meg og se hva jeg kan ta inn fra andre idretter og inn i golfen. For det er ganske mange sammenhenger mellom idretter. Så idrett har blitt en veldig stor del av livet mitt. Og det kommer til å være hvis jeg sier at jeg har valgt den veien jeg har gjort. Og det er det i dag også. Jeg har jo, vil jo ikke si at jeg lever et normalt 18-årig liv akkurat i dag. Da. Jeg offrer mye, og det er ikke mye fest og moro, men litt er det. Så det er mye offring, og det vet vennene mine og de som er rundt meg også. Så det er ikke alltid like lett å holde kontakten rundt med alle andre. Men det er verdt det. Jeg vil virkelig det her, og det er idretten jeg jobber for. Men hva er den store fascinasjonen med golf? Nei, golf er jo liksom, det er jo så mye. Det er jo for meg, grunnen til at jeg valgte golf er fordi at det er jo så utrolig mye forskjellige aspekter. Altså det er det lange spillet, det er det korte spillet, det er putting, det er mentalt. 80% av golf er mentalt. Det er fysiske forutsetninger. Så det blir på en måte det. Liksom, noen kan være kjempegod på putting, og noen kan være kjempegod på nærspill. Så å liksom sette sammen alle disse tingene er derfor liksom jeg føler at det er noe jeg virkelig aldri kan trene nok i da.
Golf kan man aldri bli god nok i. I 2010-sesongen kommer Tonje til å fokusere spesielt på teknikk. For neste høst reiser hun til college i USA, og vil være langt borte fra treneren sin. Derfor er det viktig for henne å perfeksjonere teknikken nå, slik at hun kan fokusere på å utvikle seg selv når hun kommer til statene. Langsiktig så sikter Tonje først og fremst mot å bli profesjonell. Men et Rio-OL i 2016 ligger også i tankene. Ja, det går jo på en måte en stige, men først og fremst nå så er det jo college golf som blir neste for meg. Og det er 4 år, hvor jeg håper på at det skal gå bra. Og da kommer jeg til å teste meg mot de kanskje konkurrentene som jeg kommer til å konkurrere mot resten av livet. For det er virkelig der golf, i hvert fall damene, samles da. Det er der vi begynner, eller det er mange av oss begynner der. Så det blir en bit på veien og se hvordan det går. Og hvis det går bra, så kommer jeg til å bli proff og prøve å kvalifisere til LPGA-turen, som er den beste turen i dag. Og der har jeg lyst til å prøve å bli så bra som mulig. Så målet er jo å bli best. Og nå er jo som sagt OL i Rio de Janeiro også kommet opp på veggen, holdt jeg på å si. Nå er det også et stort mål for meg. Så det er... Jeg har høye mål, og det vet jeg også. Men det føler jeg bedre å jobbe til. Vi ønsker Tonje lykke til videre med golfkarrieren.